Assalamu alaikum. Fred være med dere, alle sammen. Vi har noen prominente gjester her fra regjeringen og ikke regjeringen også. Vi har medlemmer fra Høyre og Kristelig Folkeparti her. Jeg begynner med statsråden først, da han er en opptatt mann og skal videre, på, helt sikkert på sin vei. Kjære statsråd Jan Tore Sanner er kommunal- og moderniseringsminister i regjeringen. Og han er da en politiker fra Høyre. Han har vært kommunal- og moderniseringsminister siden 2013, nestleder i Høyre sentralt siden 2004, og innvalgt på Stortinget fra Akershus siden 1993. Jan Tore Sanner var fast møtende vararepresentant på Stortinget fra 1989 til 1990, og leder i Unge Høyre fra 1999 til 1994. Statsråd Sanner var også andre nestleder i Stortingets finanskomité fra 2005 til 2013, og Høyres finans- og næringspolitiske talsmann. Dette er hans politiske bakgrunn. Som menneske er han en veldig god venn av menigheten, og også på det personlige plan. Han er kommunal moderniseringsminister og har ansvar for boligpolitikk, plan- og bygningsloven, kommuneøkonomi, lokalforvaltning, regional- og distriktspolitikk, valggjennomføring, statlig arbeidsgiverpolitikk, samer og nasjonale minoriteter, kart- og geodatapolitikk. Så, kjære statsråd, nå er ordet ditt. Tusen takk. Takk for en hyggelig velkomst. Jeg forstår at dere har hatt to fine konferansedager med mye fellesskap og viktig dialog. Det er en glede for meg å få anledning til å være til stede på denne årlige samlingen og representere regjeringen. Vi jobber alle i regjeringen med integrering, inkludering og hvordan vi kan skape et bedre samfunn. Selv så har jeg også viktige oppgaver innenfor integreringspolitikken, både gjennom mitt ansvar for nasjonale minoriteter, men også som statsråd med ansvar for kommuner og levende lokalsamfunn. For det er jo i lokalsamfunnet at den viktigste integreringen skjer. Det er der vi bygger samfunnet, i nærmiljøet, på skolen og på arbeidsplassen. Vi minnes også jevnlig om hvor viktig arbeidet for et åpent samfunn er, der vi står opp for ytringsfrihet, men bekjemper hatefulle ytringer. Der vi aksepterer at menneskene er unike og ulike, men at vi alle skal ha like muligheter. Der vi ser på mangfold som noe positivt, der vi er trygge på vårt eget, men også åpent for andre. Terrorangrepene i Europa og urolighetene i verden gjør at kampen for verdispørsmål og hvilken verden vi vil bygge enda viktigere. Når terror og uro rammer, så er det lett å trekke seg tilbake, og det er lett å legge skylden på andre. I en urolig verden så trenger vi ikke mindre, men vi trenger mer samarbeid. Vi trenger også ledere som bygger tillit og forstår at politikk, det må bygge på respekt for den enkelte menneske, uavhengig av bakgrunn, uavhengig av tro og uavhengig av kjønn. Og at vi må stå opp mot diskriminering og mot religiøs forfølgelse. Selvsagt så skal vi bekjempe terror, men den virkelige løsningen, den ligger ikke der. Den virkelige løsningen, den ligger i å skape samfunn med muligheter for alle, i skole, i arbeidsliv og i nærmiljø. Et samfunn som ikke består av oss og dem, men av vi. Vi har alle både et ansvar
og en mulighet til å bidra. At dere inviterer oss hit i dag ett bidrag. Og vi skal også sikre en inkluderingspolitikk som gjør at den syriske familien som har flyktet til Norge og som skal bo her, også føler seg som en del av det norske samfunn. Vi må sørge for at de som flyktning i dag blir aktive samfunnsborgere i morgen med de rettigheter, men også de plikter som det innebærer. Vi skal ha en skolepolitikk som gjør at de som sliter med å lese og skrive får hjelp og ikke faller ut. Vi skal ha en arbeidslivspolitikk som gjør at det lønner seg å jobbe og stå på, men hvor det også plass til alle. Vi hører av og til at den ene gruppen eller det andre en trussel mot den norske velferdsstaten. Sånn det selvsagt ikke. Vårt velferdssamfunn består av et solid byggverk med familier, med frivillighet og det offentlige. Av tillit, raushet og samhold, men også en vilje til et fellesskap som bidrar til at vi kan trygge hverandre. Jeg tror ikke at en enkelt person, en enkelt hendelse eller en organisasjon kan rive dette ned. Den reelle trusselen mot vårt velferdssamfunn ville vært en utvikling hvor flere faller utenfor, hvor åpenhet erstattes av nye murer, eller tillit erstattes av frykt. Derfor må vårt svar være i en urolig tid at vi løfter mennesker som faller utenfor. At vi står opp for våre felles verdier med både frihet og ansvar, men også mangfold og toleranse. Og ikke minst at vi bygger et godt samfunn sammen. Jeg vil takke for at dere har invitert oss hit i dag. Ønsker dere lykke til med resten av konferansen, og ikke minst med det viktige arbeidet som dere gjør i hverdagen. Takk.